Det bygget vi snakker om nå, det er altså en stavkirk av den opprinnelige og eldste typen som var bygd i Norge fra 1100-tallet utover. Den her som dere ser her nå, den er altså oppsatt i 1999. For øvrig har vi det litt travlt, for vi skulle ha opp den stavkirka til 1000-årsjubileet. Fordi at vi ønsket det å sette opp og innvie en ny stavkirke i det den 1000-året gikk ut da alle stavkirkene var bygd. Så det er Kolbrandstadir stavkirke, og den er på Hølanda. Grenda heter Kolbrandstad, men fra gammelt av da så var det Kolbrandstad stavkirke hun heter.